president, jeg husker hovedspørsmålet. Så jeg tenkte at jeg skulle forholde meg til, nemlig regjeringens sine lovnader i forhold til å ikke styre kulturen og det frie feltet. Og sånn sett så er jeg veldig enig mye av det som står i regjeringserklæringen om friheten til kulturen. Det som jeg ikke skjønner, og som jeg virkelig har lurt på siden regjeringen la frem budsjettet sitt, er at man da går inn og kutter inn nettopp i det frie feltet. Både i Kulturrådet og blant kulturstipendene. Nå gikk jo Venstre inn og redda regjeringen, sånn at regjeringen fikk muligheten til å følge opp de gode forutsetningene man har. Men mitt spørsmål til statsråden, men du kan love at du ikke gjør noe sånn igjen, må gå inn og kutte i det frie feltet når det er det frie feltet man ser man skal satse på. Statsråd Rydberg. Herre president, jeg regner med at vi skal få rikeslig anledning med våre gode samarbeidspartnere å diskutere de fremtidige budsjettene for kommende årene i Stortinget. Jeg tror det utrolig viktig at vi, og vi enige om at vi skal detaljstyre kulturlivet sånn som den forrige regjeringen i større grad har gjort. Derfor har vi også brukt veldig mye tid på i tildelingsbrevene våre på at vi har tatt bort en del av de føringene som vi mener at man absolutt ikke bør ha der. Og jeg tror det er i likhet med Venstre her, så er vi veldig opptatt av det frie feltet, og vi vil liksom, nå har vi anledning til, i forbindelse med forberedelsen til budsjettet med 2015, og gjøre de prioriteringene som vi mener er i tråd med det som blant annet erklæringen vår har gitt uttrykk for.